Og ikke minst får det konsekvenser for børsen, så vi har den glede av å sette over til børsen og få siste nytt derfra. Vær så god, børsen. God aften. Børs 3 med verdipapir, obligasjoner og valutanoteringer. Ny myntenhet blir en VIF, det vil si etter Vålerengens idrettsforening. Hver gammel notering er minus 3 millioner kroner. En bakk er da lik 10 VIF. Tendens, full oppløsning, Playboy-marked i Sandefjord er sperret. En gynt, det er også 10 VIF. Ingen kjøpere, selgers marked, ingen omsetning. En bugg, 200 VIF, nervøst marked, omsetning, et par sertifikater. En lødd, 300 VIF, suspendert, avsatt og innsatt en hekkeri. En tysse, eller en såkalt brats, 600 VIF, løst anslag, trend kraftig ned, ingen kjøpere. En mong, 2000 VIF, omsatt, innsatt, avsatt, kjøper, selger om hverandre, tendens opp, ned, ut, inn. Og dette er sluttet valutakursene på en del verdipapirer fra Børs 3. God aften!